Hallo alle sammen, Sandra her, og for en liten stund siden så lagde jeg en video som heter Top 5 bøker jeg har lyst til å lese. Og selv om jeg enda ikke har lest alle bøkene på den lista, så har jeg siden den gang kjøpt litt nye bøker, og jeg har funnet andre bøker som jeg har veldig, veldig lyst til å lese. Så i denne videoen her så tenkte jeg at jeg skal vise dere min nye Top 5 lista over hvilke bøker jeg har veldig, veldig lyst til å lese så snart som mulig. Jeg kan begynne på bunnen av lista og med femteplassen, og der finner vi Før jeg faller av Lauren Oliver. Lauren Oliver har jo skrevet Delirium, som jeg elsker, så jeg gleder meg veldig masse til å lese noe mer av henne da. Kort forklart så skal Før jeg faller handle om en jente som får leve sin siste dag her på jorda 7 ganger om igjen. Så jeg gleder meg veldig masse til å begynne på denne. På fjerde plass så har jeg Mørk engel av Lainey Taylor. Denne boka har jeg også hørt veldig masse bra om, og han skal visstnok handle om engler og dæmoner. På tredjeplass så har jeg Percy Jackson og Lyntyven av Rick Riordan. Og dette her, det er den første boka i Percy Jackson-serien, og jeg har hverken lest noen av bøkene eller sett noen av filmene, så jeg synes det er på tide at jeg gjør det. Helt oppe på andreplass så finner vi to bøker av samme forfatter, og det er Fangirl og Eleanor Park av Rainbow Rowell. Og jeg har enda ikke lest noen av hennes bøker, men de skal visstnok være fantastiske. Denne her handler om et kjærestepar, og denne her handler om ei som er fangirl, og som heller vil sitte inn og lese fanfiction og sånne ting, enn å dra ut og oppdage verden. Og helt til slutt, helt oppe på førsteplassen, så finner vi den boka jeg holder på med nå. Og det er Paper Towns av John Green. Jeg har lest The Fault in Our Stars og Looking for Alaska av John Green allerede, så jeg gleder meg masse til å komme lenger i denne. Jeg har bare lest 20 sider eller noe til nå. Denne boka handler i alle fall om Q eller Q-teen, som skal ut på leiting etter Margot som forsvinner. Men det var min lista over bøker jeg håper på å få lest veldig, veldig snart, forhåpentligvis i løpet av sommerferien. Jeg vet jeg forklarte veldig lite om dem, men jeg er sånn at jeg liker å vite minst mulig om bøker før jeg begynner på dem, så jeg vet rett og slett ikke mer. Fortell meg gjerne om noen bøker dere har lyst til å lese så snart som mulig nede i kommentarfeltet. Og utenom det så snakkes vi veldig, veldig snart. Ha det bra!